Mitt navn Joakim, og i dagens eksperiment så er det jo da dansende rosiner det handler om. Og trikset er veldig enkelt. Det er litt farris eller lignende brus, gjerne blank brus, noe med kullsyre. Og hvis du da har oppi rosiner i farrisen, så synker de først til bånd, men karbondioksiden, eller CO2-en, eller kullsyra, mange navn, fester seg rundt rosinen. Og da, når rosinen har nok sånne bobler på seg, så blir rosinen da lettere, og da stiger til overflaten. Grunnen til at de synker igjen er fordi at boblene sprekker når rosinen treffer overflata. Og da blir den tyngre igjen og går ned. Grunnen til at dette fungerer best med rosiner er fordi at rosinen har veldig skrukket overflate. Mange sprekker, så det er lettere for CO2-en å feste seg i disse sprekkene. Så derfor fungerer det bedre med rosin enn andre ting som har en glattere overflate. CO2-gassene er jo da lettere enn vannet, derfor stiger da CO2 oppover. Når du åpner en brus, så går boblene opp. Og CO2 er en gass, og gass kan ha forskjellig tyngde. For eksempel CO2-gass er egentlig tyngre enn luft. Jeg har med meg en gass her i dag som heter hydrogen. Det er det aller letteste stoffet i hele universet. Dette er det letteste gassen som finnes. Og hvis du da fyller såpebobler med hydrogengass, så stiger de oppover. Hydrogen er til og med lettere enn helium. Vanndamp er en annen lett gass som jeg har med meg her. Og hvis du fyller vanndamp i en såpeboble, så vil såpebobla bli lettere enn lufta og stige oppover.